Jeg skal vise dere hvordan man UV-unwrapper denne modellen her. UV-unwrapping handler om at man rett og slett bretter ut en 3D-modell slik at den kan passe på et flatt ark, rett og slett. Og det skal da bli vårt texture map, som vi da kan tegne rett på, og det vil legge seg på modellen vår. Jeg viser litt eksempler på det. Sånn har vi en kube. Det handler rett og slett om å få bretta den ut her. Du ser den i bakgrunnen der. Det er selve texture mappet vårt. Så det får vi plass til på et bilde som vi kan lagre, hente inn i Photoshop og jobbe videre med. Som vi så igjen kan laste inn i Cinema eller andre 3D-programmer, ZBrush, Max, Maya, etc. Som vil da leses og legge seg på riktig sted på 3D-modellen som vi har. Eksempel her sånn. Her har vi da en kanin 3D-modell. Og den er da delt opp, som vi ser på det bildet der, i forskjellige øyer. Det kaller man UV Islands. Bare for å ha et navn på det. Du ser også at modellen er strukket ut, og alt sitter ikke sammen. Og det har ikke så mye å si. Du vil, som regel, så ender du opp med å måtte ville kutte opp modellen i flere øyer. Det er det vi også skal gjøre. Et annet eksempel av et hode. En torso, er det vel? Ja. Ansikt og sånne ting. Det ser veldig merkelig ut her, men det her da blir brettet tilbake igjen på modellen. Så blir det fint. Modellen jeg bruker her, det er en av modellene som ligger i Cinema per default. Ligger i sculpting-mappa. Det er den male mesh-torsoen. Så det eneste jeg har gjort med den, det er bare å åpne den, og så har jeg fjernet materialet som ligger på den. Og den har en sånn her, en tag her, det er en UV-tag, så den har koordinater på seg allerede. Så for å gå inn og få endret på UV og sånne ting, så må vi inn i BodyPaint, som nå er da integrert inn i Cinema. Så jeg går opp i layout her oppe. Her har vi BP, to stykker, Paint og UV-Edit. Det er UV-Edit vi skal bruke, ikke noe annet. Da forandrer hele layouten seg. Og jeg får UV-koordinatene til den modellen. Så ser du at den er allerede bretta ut i tre øyer. Selve kroppen, ansiktet, og beina, og hendene, og armene. Det er ikke noe fasit på det her. Det viktigste er at du skal klare å forstå selv hva du painter på i etterkant. Sånn i forhold til hvor ting skal ligge, hvor mye må jeg kutte opp, og så videre og så videre. Det er litt opp til deg, eller opp til den som skal texture painte. Så det er først nå. Jeg går hit. Paint Setup Wizard, for jeg skal legge nye koordinater. Da spør den etter modeller. Du kan gjøre det her på flere meshes samtidig. Men jeg skal bare ha den ene. Jeg har bare en. Select all. Litt forskjellige algoritmer. Cubic eller angle. Jeg bare lar den stå sånn som den er. Next. Jeg tar vekk automatic map size. For jeg vet hva jeg skal ha. Jeg skal ha 10K. Som regel i dag så vil du gå opp til 2K eller 4K. Det kommer an på hvor du skal ut igjen, om det er film eller spill og sånne ting. De fleste spillmotorer i dag leser 2K i hvert fall. Uten problemer. Ok, finish. Sånn, da ender jeg opp med det her. Modellen er jo ikke fin, men her ser det veldig rart ut. Jeg ser til dels hva som er hva, jeg ser at det her er kropp og noen bein og noen greier, men liksom ansiktet er jo litt av det der, litt der, litt der, litt der, så det her er noe vi må gjøre noe med. Så jeg trykker på UV Polygons, og så har jeg Rectangle Selection valgt. Passer på at vi har Tolerance Selection på, ikke Only Visible. Så kan jeg velge dem her, jeg kan også velge her, men det er veldig greit å vite. Høyreklikker, og Move, flytter du opp sånn. Dette er mitt texture map. Dette er det bildet jeg kan lage etterpå. Lagre.
Ok, vi kan begynne med en arm. Så det jeg gjør, jeg bruker UL for loop i Polygon Selection her sånn. Velger jeg de, og helt fram til hånda, der sånn. Holder inne Shift, så jeg får valgt begge loopsene. Da ser dere også at de blir markert her sånn. Og så trykker jeg på U og F for Fill Selection, holder inne Shift, sånn, og nå har jeg valgt hele hånda. Det jeg også vil gjøre, jeg vil lage sømmer, så den her skal brettes ut, for den her vil ikke klare å brette seg ut sånn som den er nå. Vi kan prøve, bare for moro skyld. Da går jeg inn i, nå ligger den vanligvis på Optimum Mapping, vi skal innom den senere, men i Projection og Flat bruker jeg stort sett hele tiden. Og så går jeg inn i Relax. Passer på at jeg har valgt armen. Trykker Apply. Da ble det her veldig rart. Du ser ikke at det her er en arm i det hele tatt. Så jeg vil lage et kutt i armen her. Skal vi se. U M for Path Tool. Veldig, veldig bra til det her. Klikk og holde. Jeg drar alltid den sømmen lenger enn jeg trenger for å helgardere seg. Sånn. Klikk og dra. Så nå har jeg polygonene valgt og en søm i edges. Og det her er litt sånn som med klær. Du vil ikke at sømmene skal vises stort sett. Så plasser de der de ikke vises. Så jeg har den på undersiden her sånn. Det er fordi det kan være strekk og sånn, så da synes det ikke på modellen din. Men vi prøver igjen. Projection, flat. Velger relax. Og her sånn nå, så kan jeg velge cut selected edges. Det skal vi ha med. Sånn, så velger jeg den. Apply. Nå ble det mye bedre. Nå ser jeg at det her er en arm. Da jeg fornøyd med den, kan jeg høyreklikke, og vi kan move, flytte den rundt. Jeg flytter den på ene siden. Jeg tar høyre og venstre her sånn. Ta den andre armen på andre siden. Vi kan skalere hvis jeg vil det. Den skalerer etter punktet du er på. Hovedsakelig nå så vil jeg ikke gjøre noe annet enn å rotere. Sånn, så kan den bare stå der så lenge. Vi gjør det samme på andre hånda. UL. Loop Tools. Og UF. Husk å holde inne Shift. Og Fill. Og så er det å velge sømmer igjen. Og da er det UM for Path Tool. Hold inn Shift. Projection, flat, optimal mapping, relax UV mener jeg. Da ble den mer eller mindre lik den. Roterer den. Høyreklikker og move. Setter den på andre siden. Ettersom jeg nå lager nye UV islands, så forsvinner det jo herfra. Kan prøve oss på hodet. UL. Sånn, og UF på fill. Bare fjerner alt før jeg begynner. Og UM for Path Tool igjen. Og som sagt, du vil ha sømmer der de typisk ikke syns, så i bakhodet på han her.
Prøv å få samlet alle de delene. Flat. Cut selected edges er på. Apply. Ble det helt greit? Jeg synes den ble litt usymmetrisk. Jeg ser at det er ørene og det er øyer, og så ble den litt skjev. Du kan rotere den. Men vi gjør det en gang til. Nå skal vi bruke et nytt verktøy i points her sånn, så kan man sette hva kaller man det? Pinpoints. Hvor den skal strekke seg ut fra. Så jeg kan jo ta der i tinningen. Der blir det riktig. Noe sånt nå. Prøver oss frem. Da må vi også velge pinpoint selection. Sånn. Apply. Det ble faktisk mye bedre. Husk at UV-polygon må være valgt før du skal velge noe herfra. Det vi også kan gjøre nå, det er, hvis jeg trykker Auto Realign, så vil hele den legge seg etter hele texture-mappet. Det er derfor jeg ikke har brukt den enda, men vi kan se, da legger den seg sånn. Men i og med at vi skal ha hele figuren på texture-mappet, så vil jo ikke dette fungere, for da må ting overlappe hverandre, og det vil du ikke da. Da får du veldig merkelige textures. Så jeg roterer den bare litt. Og skalerer den litt ned. Og flytter den opp. Sånn, og så har vi bena. UL. UL, jeg tror vi skal klare å få med en der, ja, sånn. Og UF. Sånn, ja. UL, det går an å gjøre to ting, ta to deler samtidig. Prøv på det. Sånn. Så var det da sømmer, som da var UM for path tool igjen. Husk å holde inn i shift. Se nå, nå tegner jeg feil. Sånn. Da holder jeg inn kontroll og tegner med path tool. Sånn. Så skift igjen fra rett opp. Men det her ser jo riktig greit ut det. Vi får se hva som skjer her da. Flat. Relax. Nå har vi ikke pinpoints, så skru den av. Bare så. Her sånn. LSCM eller ABF. Det er to forskjellige algoritmer han relaxer modellen på. Det er ikke noen, igjen, det er ikke noen fasit på hva som er best her, det er liksom hva som ser penest ut, og det er jo ikke store forskjellen her heller. Det er bena. Flytter de ned og fra hverandre. Ja, det var greit. Nå har jeg sånn cirka selekta, nå ser jeg at jeg mangler ett polygon her, det er helt greit. Flytter den dit sånn. Og sitter igjen med den. Under UV Command skal du ta UV Terrace. Da vil den feste seg til der den hører hjemme. Her sånn da, så er det, den her er jo bretta rundt, så det er vel det polygonet og kanten av det. Så jeg flytter den hit sånn. Og velger den. Sånn, men vi kan på en annen måte velge hele.
Flat. Relax på nytt. Sånn. Da sitter den på. Ja, jeg bryr meg ikke så mye om scaling akkurat her, fordi i og med at vi skal jobbe videre med det, alt her skal få plass på det arket her, til slutt. Da har vi begge beina og hodet. Da kan vi ta kroppen. Og jeg nevnte jo, dere kan jo velge ting herfra. Bare husk å ha UV polygons valgt. Gjør det sånn. Så dukker de automatisk opp. Hvis jeg tar UI, så er det Invert Selection. Da har alt annet enn det som er valgt. Og så holder jeg inn kontroll nå, og deselekter det jeg ikke skal ha med. Da er det da viktig å ha på Tolerant Selection. Så du kun får med det du vil ha. Skal vi se, Torsund ser da sånn ut. Prøver på å se hvordan den vil sendes ut med en gang. Edges her heller. Ja, det var ikke spesielt pent. Jeg kan lage et kutt i ryggen på han her også. Sånn, og sette... Nei, tuller jeg. Points. Flat. Points og cuts. Det ble ikke noe bra. Jeg tenker... Fjerner de. Og den. Og heller lage kutt der armene var. Blir ikke spesielt bra, den skal ikke være med. Hvis jeg setter dem på, skal vi se. Nå gjør vi det på en annen måte. Flytter den bare ut hit sånn, så tar vi fronten og bakdelen. Ja, sånn. Igjen, husk at den valgt når dere skal drive og flytte rundt på ting. Skal vi se... Det som faktisk litt morsomt, hvis jeg velger feil her nå, så ser du at det dukker opp der, så du kan se med en gang hvis du har trukket, så har valgt noe du ikke skal ha med. Ikke sant? Sånn. UF. Fill. Nå er fronten.
til der. Nei. Flat. Den var mye penere. Det gjør da front. Da skal det her være resten. Skal det bare være å relaxe den igjen, så har vi den. Fikk vi de to bitene som der. Ok. Ja, igjen, projections helt likt som vanlig UV-mapping, at du velger hvordan ting skal se ut, men i og med at jeg skal igjen relaxe her, ABF så bedre ut, men bare fikk med de to som ikke ville være med. UV-terrace. Vi kan se om vi kan fikse de senere. Det da bakdelen. Da det ikke så mye mer igjen. Det hendene og føttene. Det skulle stemme det. Ja. UI for invert. Jeg tar hendene først. Jeg tar en og en hånd. Hender kan være litt tricky. Jeg tar topp og bunn rett og slett på de. Så begynner jeg å deselekte. Modellen veldig lokal også, så ja, det har ikke noe å si egentlig. Ok, så da det toppen. Notvalgt? Nei. Flat. Apply. Det greit. Så jeg måtte satt. Se at de hører med der. Unnskyld. Ser litt sånn ut som jeg har fått med meg alt. Ja, vi prøver. Relax. Ja. Gjør det. Underskia, så den hører til den. Ok.
kan også UV-mappe i ZBrush. Jeg har faktisk et ganske godt UV-mappingsverktøy som heter UV Master. Men det er ikke en like nøyaktig som det er her, da. Her har du jo full kontroll på polygonene dine. Så det man kan gjøre, er å lage en grunnmodell i ZBrush med C-spheres eller Dynamesh, retopologere og ta den over i Cinema og UV-mappe her. Da får du det som du akkurat vil ha det, og så tar du det over igjen til ZBrush. Så kan man sculpte videre, og da har man et fint UV-map. Relax. Se at han hånddeler med. Det her sånn. Bra. Tuller. Den skal jeg ha. Sånn. Så her sånn. UI. Resten av hånda og føttene, og så deselekter jeg føttene. Nå har jeg altså select hånda. Jeg lager ikke noe kutt her. Du kan gjøre det, men jeg gjør ikke akkurat nå. Project. Flat. Relax. Apply. Done. Nei. Hånda. Shift og ikke kontroll, da deselekter man. Invert selection. Ja, gjør på samme måte som med henne. Vi kan ta begge to samtidig her, så vi kan jo starte med å deselekte. Vær nøye når du deselekter og selekter. Se også på mappet her om det er noe som lyser opp, så du vet at du har valgt riktige ting, så du ikke må begynne å rydde opp så mye. Sånn, jeg tenker vi prøver de der. Jeg tror ikke jeg trenger å... Vi kan prøve, det kan hende jeg trenger å lage et kutt baksiden eller noe sånt, for å få brettet det ut ordentlig. Men vi prøver uten, det ikke noe edge selections her nå. Oi! Flat. Relax. Det ser greit ut. Til mitt bruk. Du kan også her sånn UV tools flip mirror UV, så skal du bare lage det symmetrisk og så videre. De ble jo ganske fine. Velger igjen, ja. Da er det alt unntatt bunnen. Ja. UI. Fint. Flat. Apply. Ikke noe mer enn her. Alt har blitt delt opp.
Skal vi se. Vi har fronten og bakdelen her. Velge selection tool, select connected, så velger den alle. Sånn. Move. Bare select ja. UV terrace, men det vil jeg absolutt ikke. Jeg vil heller feste det til de. Ok. Det greit, men da lar vi den være. Vi skal festes dit. Hvis jeg kunne fått sydde her sammen. Ja, de ligger på feil sted med flippa og sånt. Men det kan jeg ta i en annen video. Det jeg gjør nå at jeg velger alt. Går inn i Relax. Auto Align. Er på. Så plasseres alt. Nei, unnskyld. Optimal Mapping. Control Set eller Command Set. Det jeg gjør nå, at jeg går ned i Optimal Mapping, så skal jeg bare realigne, rett og slett, og flytte alt til canvasen min, til texture mappet. Apply. Og det som er viktig her, at du bruker så mye plass som mulig her. Fordi der det ikke er noe polygons, det er bare waste. Det er bare tull, det er ikke noe sted du får brukt, det er derfor du vil ha modellen tettest mulig, men likevel, det er greit å ha litt luft mellom, sånn som det, hvis jeg tar den til 0 nå, så blir det enda tettere. Sånn som her nå, det er ikke helt greit. Bare for min egen del når jeg skal texture painte, så jeg har spacing på hvert fall 1. Men det jeg ville gjøre, egentlig, det her er den lettvinne måten å gjøre det på. Kan ta stretch to fit. Da strekker ting seg litt grann. Det er ikke innmari mye akkurat i det tilfellet vårt her. Det jeg vil, det er kanskje at jeg vil gjøre det her manuelt. Sånn som at i stedet for at de skal ligge skrått, at de kanskje skal se, select connected. Kanskje den ligger opp ned sånn, så passer de bedre. Og så som hode, hvis jeg har mye detaljer i hodet, så vil jeg kanskje ha det større enn de andre delene. Og det er også mulig å gjøre. Jeg kan reskalere de andre delene slik at de skal være mindre. Og så rett og slett for logikkens skyld, så sett ting ved siden av hverandre der det hører hjemme, sånn som begge armene. Beina er litt fra hverandre her nå. Skal ikke være med. Det her sånn. Jeg kan plassere, hvis jeg flytter torsoen. Dit, flytter de bare ned sånn. Sånn, så kanskje jeg vil skalere opp hodet litt, så jeg ser hva jeg jobber med. Så move, flyttet opp litt.
her sånn. De to bitene fra, det var fra Thorsson. Ser den også, så vil den passe mer sammen med den. Så bare flytte de. Ja, den hit kanskje. De hørte jo hjemme der. Vi ser Thorsson. Sånn, så har vi alt andre. Hvis jeg tar armene her sånn. Jeg er sikker på hva som er hva her, men de med høl i, det er føttene. Det ser vi her også. Sånn, ja. Og så velger vi den også. Flytter vi begge litt. Så søren den han der, det vet jeg ikke. Da velger vi den på den måten her. Select geometry. Select connected. Og move. Mye bedre enn da den auto-alignet det, rett og slett. Jeg har også mer plass her, så jeg kan faktisk justere mer. Uansett, hvis jeg går inn i layers nå, så er det bakgrunnen min. Så hvis jeg faktisk velger å painte i ansiktet her nå da, ser litt sånn som i ZBrush, så dukker det opp. Jeg kan også painte her sånn. Men det er ikke derfor jeg gjør det. Jeg vil ikke painte her inne. Jeg synes jeg har mer kontroll i ZBrush for eksempel med painting. I hvert fall hud og sånne ting. Men vi kan ta her sånn, så er det Show UV Mesh. Den vi har jobbet med. Vi kan lage et Create UV Mesh Layer. Sånn. Her sånn. Og så kan jeg Save Texture, TIFF, greit. Stopp. Skal vi se. Test. Slik. Da kan jeg åpne Photoshop. Ctrl O for å åpne.
Sånn. Og i og med at jeg lagde det UV-mesh-layeret, så kommer det som et lag også, sånn som jeg har kjent med i Photoshop. Men den her bruker jeg rett og slett bare som en guide. Så jeg bare låser det. Og så kan vi painte sånn som vi vil. Så her kan dere prosjektere bilder og sånne ting også. Men vi kan bare få ha det litt gøy da. Painte med mus er kjempeenkelt. Skal vi se. Sånn, så ørene der. Sånn. Kjempefint. Save. Jeg går inn i Cinema igjen. Der var den. File. Revert texture to saved. Du kaller det der. Det som er genialt med her, det er at jeg faktisk kan sitte i Photoshop og tegne litt, og gå inn her, og bare oppdatere, så dukker det opp her. Hvis jeg går inn i Standard View nå, husk, nå ser du at det er ganske hakket det her, dårlig oppløsning. Det er jo da rett og slett i editoren, i Cinema, i Materials, Material Editor. Texture Preview Size, den er alltid lav. Rett og slett, fordi det tar minne. Her nå så ser jeg at den ble penere. Så måten jeg ville gjort det på, jeg ville begynt, kanskje, hvis jeg skulle lagde en karakter, begynt i ZBrush. Fordi da trenger jeg ikke å tenke teknisk i starten, kan jeg bare ha det gøy. Og lage den modellen jeg vil lage. Og når jeg er ganske relativt fornøyd med form og sånne ting på den, så kan jeg retopologere den. Det kan man gjøre i ZBrush eller i andre programmer. For eksempel Topogun. Cinema har det ikke per default, men det finnes en plugin som gjør det. Bare søk på Retopology og Cinema, og ta modellen over i Cinema når retopologeringen er gjort, og lage UV-koordinater da, rett og slett sånn som vi har gjort. Og så kan du da hente den tilbake igjen til ZBrush og sånne ting. Da er det mye lettere å se, mye mer oversiktlig.